folk vet alltid hva de ikke har, mens de glemmer, ignorerer eller overser det vi har. Og jeg tror epleslang er en stor del av akkurat det. Epleslang er et konsept som går ut på at vi høster private hager sammen med mennesker med funksjonshemning og lager Oslos første lokale eplemost. Epleslang eplemost. Epleslang eplemosten, den smaker av alt det gode her i verden. Den smaker av sola og av naturen og en mix av alle mulige eple. Den ene kan være litt syrlig, den andre litt søtere, men det er det som er spennende. Den er alltid god. Hvordan likte du eplemosten? Jeg hadde flott det helt alene. Helt alene, og den drakk du opp med en gang? Ja. Ja. Ja, eplesesongen går fra juli til oktober, så det er mye epler vi kan høste da. Og deretter så er det pressing av eplene og etikettering. Vi holder fortsatt på i januar. Vi prøver å være så miljøvennlig som mulig, så vi bruker bilkollektivet og en eplepresse som blir drevet av solenergi. Målet for eplesesongen er å vokse. Vi vil jo ut i hele Oslo. Vi vil ta i bruk alle epler som faller ned og tilby arbeidsoppgaver til enda flere folk som har lyst ut å jobbe. I tillegg så tenker vi at det er ikke bare epler, men det er pære, det er druer, det er rips, det er alt mulig slags som burde bli tatt i bruk. Hvorfor synes du at epleslang skal vinne prisen? Jo, fordi den er det beste prosjektet. Fordi de er et superbra team. Fordi jeg vil at folk skal kjøpe det. Vi skal vinne denne konkurransen fordi vi skaper glede i hele byen. Vi knytter de ressursene sammen som er i byen. Vi har det kjempegøy, lager sysselsetting for mennesker med funksjonshemning. Og vi ønsker å bli enda større. Åh!